Lost Nation, Skagestad. Matland. Finner Amedal. Så kommer seg forbi og setter ballen I hjørnet! Og kan gjøre en toppskårer! Ja, det ikke bare å dra seg over og skyte på venstre, han kan! Amedal, det må ikke dra den andre veien! En tobent fotballspiller! En storskårer! Han skårer mål I tre av de fire siste kampene, nå også fire av de siste fem. Putsen opp I ni mål. Like før vi passerer halvtimen altså opp. Da det toppskåreren I tippeligaen. Som øker.